Universitetet i Agder. Game over. Algoritmene overtar. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Godt nyttår! Godt nyttår! 2021 har vi startet på nå. Endelig 2021. Vi har med Jan Thomas. Hei! For i år som i fjor så skal vi lage en podcast om 20, eller om året som kommer. Hvilke spådommer har vi for 2021? Og vi vil også ta opp tråden fra i fjor og se litt på de spådommene som dere kom med i 2020. Er de nådd, og er de ikke? Det er sant, for det er helt riktig at det var mange overraskelser i 2020. Ja. Innen AI-verden og mye annet også, ikke sant? Ja, for det har jo vært et spesielt år. Ja. Og starten på 2021 er jo også ganske spesielt. Vi visste jo ikke så mye om korona når vi satt her i fjor på denne tida. Det var ingen i fjor som spådde en verden som fatt med pandemi. Det er riktig. Men før vi liksom begynner på disse spådommene, har vi, er det noe korona, altså har AI påvirket korona i noen grad? Har kunstig intelligens vært med å påvirke enten positivt eller negativt? Kunne ikke kunstig intelligens bare løst korona mye fortere enn det har... Jo, kunne ikke kunstig intelligens løst korona. Hvorfor ikke? Ja, det er ikke så far-fetched spørsmål. Så det er mye kunstig intelligens kunne bidratt med i sykdomsspredning, prediksjon og i diagnostikk. Og til en viss grad så skjer det allerede. Det som er litt, eller en av de store ulempene med å dytte på maskinlæring på koronaprediksjon, det er at dette er det første eksempelet vi har på en stor pandemi som, i hvert fall i nyere tid, hvor vi har fly og båt og internett hjemme og alt sånt. Så som de fleste lytterne er klar over, så må kunstig intelligens trenes opp med masse data, og det går ikke å trene opp med aller aller første eksempelet på data. Så hvis vi nå opplever koronapandemier annet hvert år, fremover, la oss ikke håpe det da, men hvis det skjer, Nei, så vil korona 2027 for eksempel kanskje være veldig godt egnet for kunstig intelligens. For så hvis vi får en ny pandemi, så kan det være at kunstig intelligens kan hjelpe oss, men ikke med den første. Ja, i hvert fall være veldig mye mer grunnleggende. Så når det er sagt, så er jo det veldig mye relatert til korona vært på kunstig intelligens bidratt med. Så diagnostikk av lunger er det masse eksempler på, sykdomsspredning er det masse eksempler på, men sannheten er at disse eksisterende modellene fungerer også så veldig godt. Så den usikkerheten som skjer med kunstig intelligens er da kanskje ikke noe man ønsker å ha, hvertfall når man har så lite data. Men den det som er veldig relatert til dette, det er noe vi skal snakke om sikkert litt i dag, men vi må snakke om det i en senere podcast. Det handler om proteinfolding. For proteinet i koronaviruset, det har kunstig intelligens hjulpet til å løse. Så det er jo en liten teaser for en følgende podcast litt etterpå, tenker jeg. Ja, ja men det høres bra ut. Det gleder jeg meg til å høre mer om. Men nå får vi gå i gang med spådommene. Vi kan jo begynne med det som ble spådd i 2020. Og aller først så kan vi jo starte med å gratulere deg, Morten. Det har vi gjort før også, men du har fått den ene spådommen i boks med bok. Ja, det er sant. Så da vi på slutten av 2019, var det vel, spådde kunstig intelligens for 2020, så hadde vi både jeg og Jan Thomas 5 spådommer hver. Og nå sjekker vi da hvor flinke var vi til å spå. Og en av de tingene som var litt lett å spå da. Det var jo at det kom... Ja, du hadde jo et godt grunnlag for å si at den kom. Jeg hadde allerede kontrakten på plass, ja. Så at den kom ut var jo ikke helt fartfetched. Men det er riktig, den ene spådommen min var, det kommer en kunstig intelligensbok. Og den finnes nå i et bibliotek nær deg og en bokhandel nær deg. AI, den heter... Maskine. Ja. Og den finnes overalt. Det er bra. Så hadde jeg flere andre spådommer som jeg kanskje skal nevne. Hvis jeg nevner mine spådommer først, siden jeg allerede har begynt, så kan vi ta Jan Thomas inn etterpå. Så den neste spådommen jeg hadde, det var at vi fikk kunstig intelligens som med vilje brøt reglene. Og det eksempelet jeg brukte, det var bil som er raskere enn fartsgrensen. Så i en selvkjørende bilverden, så ville det være veldig naturlig at en bil faktisk følger mønstre i trafikken, ikke nødvendigvis trafikkreglene. For det du sa da var jo at hvis det er 90-sone,
så ligger ofte bilene opp mot 95 for eksempel, ikke ned mot 90. Der blir det kø og sure folk. Ja. Så hvis politimyndigheten hører på, så gjelder dette ikke meg, men de fleste bil kjører overalt. Men og jeg, i mitt hode så må en kunstig intelligens selvkjørende bil for eksempel oppføre seg likt. Hvis ikke så blir det en farlig bilsituasjon. Der. Men den spådommen har nok... Jeg har prøvd å sette etter det, men jeg har ikke funnet noe bevis på at det faktisk stemmer. Nei, så det har ikke skjedd. Så det tror jeg ikke har skjedd altså. Så Nei. Den er nok ikke riktig, dessverre. Men tror du det samme for 2021, eller nei, nå legger vi den bort? Nei, jeg tror ikke vi skal legge den bort. Jeg tror den kommer, men det kan gå til at det tar litt lengre tid, da, som det ofte er med spådommer. Da. Det er ofte litt vanskelig å spå kort frem i tid, og så blir det... Noen av de spådommer man kommer kort, de tror man dukker opp etter hvert. I hvert fall tror jeg det om denne. Mm. Neste spådom jeg hadde var knyttet til datadelingskultur, en økt datadelingskultur. Og der har vi jo sett både positive og negative sider, eller begge deler av datadelingskulturen. Mm. Mest kjent eksempel er denne smittestopp-appen, som ideen var at vi skulle dele masse data med hverandre. Og så var det jo ikke alle som var så happy med den, og så er det kommet en ny smittestopp de siste ukene, som sikkert... de aller fleste har fått med seg. Ja, har du lastet den ned? Ja, den er lastet ned og installert. Den lastet ned, og en Thomas også. Det er bra. Det har vi. Jeg har lastet ned og aktivert. Men det er mye annet som skjedde i datadelingskulturen også. Og blant annet så har regjeringen opprettet en ekspertgruppe på datadeling. Det skjedde 3. mars. Og de har jo da et utvalg som forklarer hvordan Norge skal bli flinkere på å dele data mellom sektorer. Det er jo veldig bra. Så dette var jo en, jeg vil si, en innertier av en spådom, hvis jeg skal være så flink å skryte av meg selv. Men, veldig bra. Så i hvert fall så har det blitt en økt fokus på datadeling. Datadeling er veldig mye mer trendy nå enn det var for et år siden. Mm. Og det skyldes, kanskje det skyldes da at folk har fått litt mer forståelse av dataen man gir fra seg, enten i sosiale nettverk og sånn, som man veldig fort, men også viktigheten av dataen. Da. Enten i sykdomsspredning som korona, men også andre steder også. Og her gjaldt jo enkeltpersoner liksom, som er smittestopp-appen og sånn, men også bedrifter. At bedrifter seg imellom skal være flinkere til å dele, sånn at man kan komme litt lengre da, sammen enn det man kan alene. Mm. Hvis ikke så blir det Google og Facebook og Hvis ikke, så blir det Google og Facebook, og de er fine firmaer, de altså, men det er andre som også må få lov å være med, tenker jeg, og det er datadelingskulturen, og det, vi ser det også, det, åpne datasett er litt mer trendy. Det er mange som har holdt med åpne datasett lenge, men dette er noe litt kult. Ja, men det er bra. Så, men er vi i mål, liksom, eller har vi et stykke igjen? Nei, så dette er jo et flytende mål, kanskje, et bevegelig mål, sier man kanskje. Så det er alltid mulig å dele enda mer data, ikke sant? Mm. Og vi har lang vei å gå før vi er en sånn åpen datadelingssamfunn, og det er ikke sikkert vi skal helt være der eller, men det er i hvert fall et godt initiativ. Så når regjeringen sier, nå skal vi øke mer datadeling, så er vi jo... kommer langt på vei. Ja. Det er veldig bra. I hvert fall så er det en treff, da. Ja, men det er bra. Neste spådom jeg hadde var på dataskattlegging, at det kom en eller annen form for dataskattleggingsmetode, eller enten i Norge eller et annet land. Og det skyldes jo da at dataen som vi gir fra oss enkelte steder er så verdifull, men den på ingen måte skattlegges. Og en av grunnen til at det ikke skattlegges er jo at det er veldig vanskelig. Det er bare... hvordan kan man kvantifisere data man gir fra seg? Hvor verdifull er en data versus en annen data, og så videre. Så til tross for min spådom, så har jo det da ikke skjedd. Jeg har ikke sett noen sted hvor man har dataskattlegging. Det nærmeste jeg har funnet er sånne ting som skattlegging av investering, skattlegging av roboter, robotskatt og den type ting, men det er ikke helt det samme. Altså. Ok. Så den er ikke i boks? Den er nok ikke i boks. Kanskje 2021? Kanskje 2021. Jeg har blitt litt mer, enda mer skeptisk til dataskattlegging, for jeg har skjønt hvor vanskelig det faktisk er. Okay. Jeg tror dataskattlegging kommer, men jeg tror nok kanskje ikke det skjer i neste år heller, men på litt sikt da. Og kanskje på en annen måte enn det vi tenker i dag? Ja. Kanskje ikke med rene kroner å gjøre?
det kan godt hende det ikke med en kroner, og det kan godt hende det en eller annen form for rene kraftskatt, for eksempel. Så når disse kryptovaluta-maskinene driver og miner, så betaler de skatt fordi de bruker strøm, og der det allerede skatt, ikke sant? Så det kan godt hende det kommer i noen andre form. Jeg tror ikke det kommer noen eksplisitt dataskatt i løpet av 2021. Og en grunn da, er jo, siden dette et valgår, det ikke det? Så pleier man jo ofte ikke å legge til nye skatter på valgår, for det passer ikke så bra. Men siste spådom jeg hadde, det var et helautomatisk nyhetsprogram. Ja, det er spennende å høre om. Altså i stedet for at man tenkte, nå går jeg på NRK Dagsrevyen og ser på et program, så er det en nettside eller en app eller noe jeg kan bruke som gir meg en nyhetsformidling. Og der er jeg ikke helt sikker på om jeg har truffet eller ikke. Så det er ikke sånn, hvis man begynner på det negative, ikke sånn at jeg kan gå inn på en nettside og få et generelt nyhetsopplegg på 20 sekunder eller 30 sekunder eller noe sånt. Men det finnes veldig mye som ligner. Og det er noe som kalles real-time multilingual content monitoring and trending topics discovery, som da er veldig, veldig likt. En sånn type nyhetsformidlingsvariant. Men ikke helt det samme, vil jeg si. Okay. Og en av de tingene som vi sikkert skal snakke litt mer om senere, det er GPT. Vi har snakket om den før, men den kan jo veldig, veldig fort brukes til nyhetsformidling, så jeg tror jo at i en sånn setting så kommer dette også veldig fort, og den tror jeg spådommen ville fortsette å ha. Men jeg ville si en ikke et fullt poeng på den i hvert fall, kanskje ikke et halvt gang. Ok, men vi må ha en liten sånn oppfriskning på GPT-2. Ja. Det var en algoritme som laget tekst, var det ikke det? Ja, det er en algoritme fra OpenAI, som ja. I tidligere tider heter General Pre-Training, men nå heter den General Pre-Trained Transformers. Okay. Som det er en veldig, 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 veldig stor maskinlæringsteknikk, trent med masse data, og kan brukes til mye av tekstanalyse, naturlig språkanalyse, blant annet generere tekster. Eller samtaleroboter, chatbotter, lager fake news, den type ting. Så hvis jeg spør roboten om noe, hva er hovedstaden i Norge for eksempel, så vil den svare Oslo. Hvis jeg sier, kan du lage en historie om Oslo, så vil den fortsette å lage en historie om Oslo. Ja. Og da er det ikke, i mitt hod, det er ikke farfetched å si, hvis du bare gir den litt nyhetsinnhold her og der, så vil du lage en nyhetssending for meg. Så den spådommen bør finnes fremdeles. Men da må du gi den nyhetsinformasjonen. Den kan ikke bare søke det og finne det selv. I dag så må du gi den en nyhetsinformasjon. Ja. Når GPT-3, som den seneste varianten, lager nyhetssendinger, så er det sånn at den finner på oppspinn. Og det vil vi ikke da. Så hvis vi sier at et veldig kjent eksempel er noen som skriver noen vitenskapsfolk fant en engjørning i Australia eller noe sånt. Og så fortsetter den å finne på å skrive en realistisk historie, men engjørninger finnes ikke i Australia eller noen annen sted. Nei, det er sant. Da, har du holdt tellingen hvor mange jeg traff på, Maren? Jeg tror jeg traff på 2,5 da, kanskje. Ja, 2,5 eller 3. Spørs hvordan man regner. La oss si 2,5, halvparten. Men halvparten er jeg fornøyd med. Ja, det er bra. Det må være bra. Og du, Jan Thomas? Ja, Jan Thomas. Jeg synes Morten gjorde det veldig bra i fjor. Det er vanskelig å spå, det har vi lært nå, tenker jeg. Jan Thomas, jeg tror du må stå litt stille når du snakker, for vi hører bevegelsen din veldig godt, men fortsett å snakke. Jeg kan stå stille. Jeg hadde bare tre spådom i fjor. Ja. Kanskje litt mer sånn dystopisk utfall av de, tror jeg. En av de tingene som jeg spådde var at 2019 følte jeg var veldig preget av sånn AI-hype. Det var veldig mye prat om AI. Både i media, men og rundt om alle bedriftene tenkte på AI, og så følte jeg det var gjort veldig lite. Så jeg spådde at AI-hypen kom til å bli dysset litt ned, og det kom til å være mye mer vanlig å se AI i bruk ute hos bedriftene. Jeg føler jo at hypen har dødd ned litt.
det er fremdeles mye mer prat om AI, men det er på et plan hvor jeg føler at det, man på en måte tar det litt mer kanskje alvorlig, og så var det dette med bruken. Jeg vet ikke om dere føler at det er mer i bruk selv, så synes jeg kanskje ikke at det er så mye bruk som jeg tenkte det skulle være når jeg spodde. Men det er veldig, jeg ser jo når jeg prater med mye sånne små bedrifter, så er det veldig mye prat om AI. Så startups og små bedrifter som kanskje har veldig lett for å snu seg litt fort rundt, de har virkelig begynt å implementere AI i sine løsninger. Ja. Mm-hmm. Jeg vil bekrefte det du sier der. Det er mye av de litt mindre fleksible bedriftene som bruker kunstig intelligens for alt det er verdt. Mens den hypen som var for et år siden, og kanskje litt før det også, som handlet om å helle på 2 kilo kunstig intelligens, som vi så mye av, den har dødd ut, og bra er det. Men de store bedriftene, de henger med kunstig intelligens også, vil jeg si da, men det har litt, ofte litt lenger vei å gå, for det har sånne etablerte former. Det er hvertfall mitt inntrykk. Ja, det er riktig. Ja, men så bra. Så da, men jeg tenker at, så det var en ting jeg tror nok vi har litt igjen å gå, så vi kan, jeg håper at vi kan se mer utvikling her i 2021. Ellers så spådde jeg at, så vi snakket jo om GPT-2, og jeg uttrykte nok at jeg var litt bekymret for hvordan GPT-2 og såkalte deepfakes kunne bli misbrukt i 2020. Og da, som en konsekvens av det, så hadde jo et håp for menneskeheten om at vi skulle bli bedre til kildekritikk. Mm. Så har vi blitt det? Ja, har vi blitt det. Det er et farlig tema, føler jeg. Så når det gjelder GPT-2, da, så har jo GPT-3 kommet, en oppdatert versjon av den algoritmen, som er enda mye bedre. Det var den Morten nevnte i stedet. Og så har det vært mer utvikling på deepfakes. AI er blitt enda flinkere til å generere ansikt av mennesker som ikke finnes, blitt bedre til å bytte ut ansikt og lyd hos mennesker og så videre. Så det har blitt enda litt skummelere egentlig? Jeg synes det har blitt enda litt skummelere, og dessverre så føler jeg at Ola og Karin Norman ikke har blitt så veldig mye mer kildekritisk. Det er nok litt farget av mye av det man ser i media. Jeg føler folk er litt splittet. Det er mye historie som verserer rundt, både når det gjelder korona, hvor farlig det var, ikke farlig i begynnelsen. Det er mye prat om fake news. Det var mye oppstandelse rundt 5G, når det skulle inn, og vaksine og alt med seg. Så her føler jeg jo virkelig at vi har kanskje en vei å gå, tenker jeg. Jeg tror jeg må si meg enig her også. Det er jo sånn at, i hvert fall mitt inntrykk, uten at jeg har noe ordentlig forskning bak det, er at folk har ikke blitt mer kildekritisk. Det er mye rart som florerer, i hvert fall på mine sosiale medier. Ja. Men det som er fint er at jeg har enda ikke sett kunstig intelligens spille en rolle i å generere fake news, i hvert fall ikke i stor skala. Så det jeg ser av sånne klimaskeptikere og flato jord og storming av kongress i USA og så videre, har jo ingenting med kunstig intelligens å gjøre. Det har med noen andre galninger som ikke som genererer noen falske forhåpninger hos noen. Og det betyr at det er jo vi mennesker fremdeles da, som sitter og styrer. Det er ikke kunstig intelligens som er den stygge ulven her. Så en ting som jeg har sett da, men det så jeg nok et eksempel på før 2020, så hvorvidt det har blitt verre eller ikke, det vet jeg ikke, men det var flere eksempler hvor kunstig intelligens ble brukt til å generere såkalte phishing mails. Det var phishing mails igjen. Ja, så e-post man sender til folk for å prøve å lure litt og trykke på en link, hvor det er hensikten er å kanskje stjele passord og så videre. Så har de brukt kunstig intelligens til å få dette mer og mer likt virkeligheten, sånn at det ser bedre og bedre ut? Det er helt korrekt, ja. Så det kan jo være litt farlig. For kunstig intelligens er blitt så bra til å skrive tekst, og man kanskje i utgangspunktet der er litt, kan være vanskelig å oversette for de som har ill intent, så er jo dette et verktøy som er litt sånn. Ja, så kommer det i gale hender, så kan det være farlig. Eller negativt, du kan bruke det til godt. Jeg husker for et år siden så bakte vi kake, om ikke det?
Jo, julekaker. Og så jeg testet å lage en pepperkakeoppskrift med GPT. Den ble veldig bra, altså. Så her anbefaler jeg jo alle andre å prøve å lage pepperkakeoppskrift med GPT. Ja, ja. Jeg har gjort det å bake, men... Men trente du den opp på nytt? Nei, da brukte jeg ferdig trent GPT, bare sånn for å teste. Så alle kan i dag laste ned GPT på internett, eller bruke det via en nettside, og den klarer allerede å lage pepperkake. Så dette gjorde du etter vi gjorde den... Forsøket vårt med julekaker i fjor? Ja, for jeg tenkte at min vaniljesukkerkake ville hadde lyst til å prøve noe nytt. Ja, det var ikke verst. Så, ja, så gøy. Det var jo GPT vi jeg også brukte da vi serverte drinker på Blå i august, sammen med Peto og Abelsorn. Så det som jeg slet med den, det var jo at den kom inn med alt mulig annet rart også. Siden den forhåndstrent, ja. Så kommer den med sånn myggost og litt sånne ting som ikke finnes i drinkoppskriftet, men som den klarer å assosiere. Så du mister litt kontrollen da. Ja. Men betyr det at dere hadde AI-pepperkaker som grunnkaken i deres julefeiring, Thomas? Nei, vi hadde ikke det, men det skulle vi jo kanskje ha gjort da. Kanskje det blir for å gjøre. Vi får se, kanskje vi får en enda bedre i slutten av 2021. Kanskje det. Ja. Min siste spådom var mer AI i medisin, så jeg tenkte det, jeg så i 2019, og før det så var det mye forskning på AI i bruk av medisin, og så tenkte jeg at nå kommer vi til å se i 2020 at nå blir det tatt mye mer i bruk. Vi kommer til å se sykehusverktøy med innebygd AI, og leger som bruker AI på iPaden for å gjøre forskjellige ting. Så det var tanken da. Nå vet jeg ikke hvor mye AI som faktisk blir brukt. Men en ting som man har observert er jo at det har blitt enda mer forskning på AI innen medisin. Og som Morten nevnte, så har vi jo fått denne nye algoritmen som kan gjøre proteinfolding, som er superbra. Så jeg føler kanskje at hvis jeg sniker den inn her, sånn inn i spådommen min, så har det kanskje litt rett. Ja, men det er bra. Jeg gir deg poeng for den, gjør vi ikke det? Ja, takk. Ja. Jeg tror vi kan snikke noe mer av, for det, selv om det kanskje ikke er veldig mye inn i sykehusdriften og inne på sykehuset, er det masse apper, både nasjonale og internasjonale egentlig, som bruker den teknikken. Altså alt flottbitt og andre hudsykdommer og mye sånt, som ikke nødvendigvis er gitt fra sykehuset, men som der... ekte leger inn og styrer rollen her. Så jeg synes jo du har truffet der da. Nå var det litt sånn vag spådom. Det blir mer, liksom. Så det er... men jeg synes jo det, da. Så det betyr jo egentlig at du har jo treffet på alle dine tre, har du ikke det? Ja, jeg føler jeg bommet på to. For i spådom nummer to, så spår det at vi kom til å bli mer kildekritisk, ja, så føler jeg at vi observerer det motsatt. Så du får to tredeler, og jeg får en halv. Ikke sant? Ja. Ja, du har blitt flere år da. Jeg tenker vi sier uavgjort det for 2020. Okay. skal vi ta de spådommene som vi hadde i fjor for 2025, og så skal vi ta disse nye spådommene kanskje? Så vi... Ja, vi gjør det. For dere hadde jo 5 år frem i tid til 2025. Skal jeg tenke at vi nevner alle sammen i en bolk, eller tar vi en og en her på 2025? Nei, vi kan ta de som er mest interessante, kan vi ikke det? Jeg tror jeg har lyst til å gjøre for å spare litt tid. Hvis jeg nevner alle sammen, så kan vi si hvilke som gir mening og hvilke som ikke gir mening. Ja. Fordi spådommen jeg i fjor hadde for 2025, altså 5 år frem i tid, så det var at Turing-testen skulle bli bestått, altså at man kan snakke med en robot som snakker på et menneskelig nivå. At det skal være en eller annen teknologibegrensende lovgivning, à la skjermbruk, ved skjermbruk i skolen eller for unge barn eller noe sånt, à la røykelovgivningen i Norge. Så spådde jeg at innen 2025 skal være en helautonom krig, så det er jo enda ikke skjedd i hvert fall. Og så er det 2025 algoritmetilsyn, at man får et tilsyn som passer på algoritmene. Jaha. Så er det noen av disse som har gått i oppfyllelse? Nei, så ingen har gått fullt i oppfyllelse enda. Nei. Jeg har fremdeles tro på Turing-testen, så vi ser GPT-2 blir bedre til GPT-3, altså det blir bedre og bedre disse algoritmene. Så hvis vi gir det 4 år til, så er jeg helt sikker på at vi kan holde en samtale. Mm.
Det har blitt mer og mer forståelse av hvordan teknologi påvirker oss i hverdagen. Vi har jo blitt hastet digitalisert i koronaåret 2020, og det har noen konsekvenser, selvsagt har det det, men det har også konsekvenser for barn i skolen, for eksempel. Mm. Så en eller annen lovgivning og noe sånt på det, tror jeg nok helt sikkert. Kommer, altså da tenker du sånn som aldersgrense, for eksempel for reklame og... Det er sånne ting man tenker på. Ja. Altså, til etterrettet reklame på Facebook, for eksempel, ja. Har en høyere aldersgrense enn generell reklame. Helautonom krig. Vi har jo sett våpenutvikling raser av gårde. Så jeg tror nok det fremdeles er en spådom som jeg ønsker å ha. Det har enda ikke skjedd. Nei, vi håper jo at den ikke skjer, men sannsynligheten er der. Ja. Så dette er spådommer, ikke nødvendigvis slik håper jeg 2020. Nei. Så jeg håper ikke det blir krig selvfølgelig, men det kan skje. Jeg tror fremdeles det skjer da i løpet av de neste 4 årene. Og ikke verdensomspennende krig med Kina mot USA, selv om også det er mulighet da, men en autonom drone mot drone type krig. I verden et sted. I verden et eller annet sted, ja. Mm. Så alt vi snakker om nå er i verden et sted, ja. Ja. Siste var algoritmetilsyn. Det har ikke skjedd noe algoritmetilsyn. Datatilsynet har jo fått en større rolle, hvor de har fått en regulatorisk sandkasse hvorfor kunstig intelligens. Så det har skjedd, og det ligner litt grann. Og det finnes noen land som har fått det som ligner på algoritmetilsyn i hvert fall. New Zealand er et sånt eksempel som skal passe på. Så da tenker jeg vi kan... ikke si at den er ok, for jeg husker ikke helt mest både den i Norge eller i verden generelt. Men den er i hvert fall der. Den er i hvert fall muligheten der. Så bra. Så ja. Hvilke spådommer hadde du, Jan Thomas, for 2025? For 2025 så hadde bare to. Jeg spådde at vi kom til å se selvkjørende biler i løpet av 5 år. Og da skal det fungere her også. Jeg skal kunne sette en adresse på bilen min her hjemme, som jeg bor, kanskje litt ute i distrikts-Norge, og så skal bilen kjøre meg dit jeg vil. Sette på at du vil til jobb, og da kommer du til jobb. Sette på at jeg vil til jobb, og da kommer jeg til jobb. Og den andre var en 100% kunstig artist på Spotify. Altså, ikke det er Spotify bare kunstartister, men at kanskje min favorittartist er en kunstig intelligens som genererer tekst og lyd og alt helt uten menneskelig intervention. Når det gjelder den første, så den tror jeg enda på. Tesla har jo lansert en ny versjon av sin selvkjørende programvare, som virker å være veldig lovende. Men så har vi jo mange andre firma som jobber med akkurat det samme. Waymo, som tidligere var Google, jobb med det samme. Det finnes åpen kildekode selvkjøring. En som heter George Hotz har et firma som heter Comma AI, hvor du og meg kan kjøpe programvare til vår bil, plugge den inn hvis den er støttet, og så kan bilen vår kjøre på egen hånd. Du monterer et kamera, og så tar han over bilen. Og siden det er åpen kildekode, da, så har det jo gjort sånn at hvis ikke vår bil er støttet, så kan vi bare programmere inn støtte for den hvis vi vil. Veldig kult. Veldig kult, og litt skummelt, merker jeg, at vi er liksom der. Ja, sant. Så noen synes det er skummelt. Jeg synes det er veldig morsomt. Veldig spennende. Jeg klarer nesten ikke å vente til vi er kommet dit hen. Så bra. Men tror du vi må vente helt til 2025, eller tror du den, selv om dette er en 2025-spådom, tror du det kommer enda før? Vet du hva? Jeg tror vi kommer til å se at det blir tatt i bruk selvkjøring før, men hvorvidt det er så ferdig som jeg ser for meg inn i hodet mitt før 25, det spørs vel. I hvert fall kanskje i distrikt-Norge, vi har noen veier som kanskje kan være litt vanskelig å kjøre på, men at bilene kjører helt på egen hånd, at det er vanlig på motorveier, sånn, det tror jeg nok skjer før 25. Jeg tror det er vanlig, for en ting er jo at det går sånn teknisk, men at det faktisk blir brukt, og at vi har på plass de etiske retningslinjene for hvordan det skal være, det tror du også? Ja, det tror jeg også. Nå har vi nok kanskje snakket tidligere om at meg og etikk og filosofi er kanskje ikke de beste makkerne, men det tror jeg. Så E18 Kristiansand-Oslo, det tror jeg er vanlig før jeg går 5 år.
Det, for det jo selvkjørende I forskjellige nivåer. En selvkjørende I reell trafikk, og så det jo selvkjørende I veldig kontrollerte områder. Så det kan jo være da at E18, eller E6, E39, kontrollert, mens disse små veiene fra E18 ned til Grimstad eller andre steder ja. Utenfor det kontrollerte området. Og da nivå 4, nivå 5. Nivå 4 betyr at det en veldig sånn avgrenset miljø. Nivå 5 betyr at selvkjørende betyr at det I full bruk som en bil vi har I dag. Og du sier egentlig at vi da på nivå 4, hvor man har vanlig bruk, men I noen kontrollerte områder. Ja, riktig. Så det tenker jeg om selvkjøringsbil. Når det gjelder den kunstige artisten, så har vi jo sett eksempler og utvikling der. OpenAI, som har lagd GPT, de har en algoritme som heter Jukebox. Den finnes jo på internett. Mm. Og der kan man velge sjanger og stil, at man, jeg har lyst til å høre en sang I den sjangeren, men det høres ut som Elvis Presley. Og da får man det generert, hvor man genererer lyrikk og musikk samtidig, og stemme lagt over. Veldig kult. Og det jo ikke noe kopibeskyttelse på det, så hvis man har lyst til å ha det I heismusikk, eller butikkmusikk, eller sånn underliggende til denne podcasten, for eksempel, så kan vi gjøre det. Og da tiden kommet inn for å spå neste år. Vi har allerede spått litt, men nå skal vi spå først til 2021, og så skal vi etterpå spå til 2025. Ja, så 2021. Et år frem I tid. I løpet av dette året kommer noe til å skje. Skal vi ta annenhver? Hvis jeg begynner, så kan jeg si at jeg tror at kunstig intelligens får Nobelpris I I 2021, I løpet av dette året her. I 2021, ja. Nobelpris I medisin, ja. Og det ikke nødvendigvis, det jeg tenker ikke nødvendigvis at den blir gitt til algoritmen, for det litt rart. Nei, men så det en person. Ja, Nobelpris gis til personer da. Det masse, en av de store kritikkene med Nobelpris at det aldri forskning, det aldri en person som gjør det, men likevel det en person som får prisen. Ja. Så jeg tror at noen knyttet til DeepMind, som har laget denne AlphaFold-algoritmen, AlphaFold 2, som vi skal snakke mye om I en annen podcast, men det handler om dette å gjette proteinstrukturen til proteiner, som en av de virkelig, virkelig store bidragene som kom på slutten av 2020, og jeg tror at den så sentral I bioinformatikken og I biologien, at den kommer til å få Nobelpris, rett og slett. Nært knyttet til Nobelprisen, absolutt. Spennende. Okay. Absolutt. Det her jeg helt enig. Det såpass stort, dette som med AlphaFold, at jeg helt sikker på at dette kommer til å utfalle. At det blir en Nobelpris. Jeg gleder meg til å høre mer om det I en annen episode. Ja. Skal du ta din første spådom? Ja, hva tror du, Jan Thomas? Ja, så jeg tenker at jeg snur rundt det fra I fjor. Så I fjor så spådde jeg bedre kildekritikk som konsekvens av GPT-2. Og jeg tror nok dessverre I år, basert på det jeg selv har sett og observert, og farten til disse typerne algoritmer, så spår jeg at I løpet av 2021 så kommer vi til å se en eller annen form for deepfake, eller noe som generert av typ GPT-3, går viralt på internett, og at det kommer til å få en konsekvens. Det kommer til å skape uro, fordi folk faktisk tror på det. Så I stedet for at vi blir bedre på å passe oss for det, så kommer det til å skje noe som gjør at vi ser konsekvensen av det. Ja, korrekt. Det jeg tenker alle stormingen av kongressen, sånn type konsekvens, ikke sant? Ja, for eksempel det. Ja, men akkurat, det sånn jeg tenker. Uffa meg. Så det jo en forferdelig... Vi må jo ikke håpe det da, men... Nei, enig. Men ja, dessverre så føler jeg trendene der, altså. Mm. Vi trenger igjen. Kanskje å se et eksempel før vi tror ordentlig på det, eller skjønner hvor farlig det kan være. Sånn vi mennesket bygget det, ikke sant? Det å skjønne noe som vi ikke har sett før veldig vanskelig for alle oss. Det jo som korona når vi begynte å høre om det I fjor... På denne tida at det fantes noe som heter, så trodde vi jo ikke at det kom hit, og at det skulle bli sånn, de konsekvensene det har blitt da. Og vi lo litt av kineserne, sånn nedstengt alt mulig rart. Ja. Men, nå har vi det. Og gikk med munnbind og, ja. Det var det. Men, ja. Men vi klarte altså ikke å spå korona, men vi spådde mye annet. Og en annen spådom vi har for 2021, det gjennombrudd.
i en teknik som vi har så vidt snakket om, som heter semi-supervised learning, eller delvis veiledet kunstig intelligens. Så vi har snakket om før at det finns mange måter å trene kunstig intelligens på. Den ene måten at du har en kategori, og dette kalles veiledet eller supervised, og så har du, når du skal finne bare trender i dataene, gruppere de på en måte, så kalles det unsupervised. Så er det en teknik som man ofte bruker når man har veldig mye data, men ikke så mange kategorier, hvor man lager sine egne oppgaver på disse kategoriene, for eksempel lager et puslespill av et bilde, og så trener kunstig intelligensen opp til å pusle det puslespillet, og så etterpå trenes det med å gjette kategorien. Så hvis du har bilder av masse hunder og katter, så kan du trene opp de først med å lage puslespill av alle bildene, og så etterpå så kan du bruke noen fåtall av de til å trene med hunder og katter. Og i veldig, veldig mange fagfelt så ser vi at vi har mye data, men vi mangler den kategorien. Så lungesykdommer, hjertesykdommer, den type ting, tekst som finns på internett, lovforslag, alt mulig rart. Det masse tilfeller hvor vi har data, er egentlig ikke noe begrensning, men det kategorisering av data. Og den semi-supervised, delvis veiledet læring, tror jeg kommer til å spille en mye større rolle i fremtiden, og jeg tror vi kommer til å få et gjennombrudd inn det i løpet av 2021, som betyr at vi ikke lenger så avhengig av kategorisering av dataene. Betyr det at det kan gjøre flere ting på en gang, sånn som generell kunstig intelligens, eller det forskjellig? Nei, det nok litt annet enn det. Så det delvis riktig at du kan gjøre flere ting på en gang, men det ting som ofte har veldig nært knyttet med hverandre. Så når jeg bare ser, hvis jeg som et menneske ser en katt, så trenger jeg ikke å skjønne at det en katt, for å kjenne en annen katt. Så det bare det samme. Mm. og noen sånne mekanismer skjer i oss hele tiden, for vi bygger opp den kompetansen fra vi små barn. Men en eller annen gang så må noen fortelle oss at det en katt og det en hund. Sånn at du skjønner forskjell på det. Men det ikke kunstig intelligens egentlig, for i kunstig intelligens så må du ha dette katt, dette katt, dette katt, dette hund, dette hund, dette hund. Mens vi da kan ha en sånn prosess først, hvor da, her det noe, se på disse katten og hundene, og så etterpå, så sier jeg tre eksempler på katter og tre eksempler på hunder, og så det nok. Tenker, hvis spådommen til Morten her blir sann, så tror jeg vi kommer til å se en sånn snøball-effekt, for jeg tror nok det veldig, veldig mange som kunne brukt kunstig intelligens i dag, men som ikke kan det. Selv om de har mye data, så de ikke ferdig kategorisert, og da det veldig vanskelig med de teknikker vi har nå i dag. Så hvis dette blir løst, eller om vi får et gjennombrudd her, så tror jeg det blir mye AI rundt om forbi. Det hadde jo vært gøy da, hvis du har rett i at dette skjer i 2021. Vi får se. Mm. Jeg tror det i hvert fall. Ja. Så hva din neste spådom, Jan Davos? Skal vi se. Nå i løpet av, så jeg tenker at et av de problemer vi har hatt med kunstig intelligens er dette forklaringsproblemet. Explainable AI er det noen som kaller det, hvor man refererer til AI som en sort boks, og så kan det være veldig vanskelig å forstå hva er det som foregår inn i der. Og det, her har det blitt stilt veldig mange krav. Det har, i jobben min nå, så har jeg jo fått beskjed om at hvis jeg skal levere en algoritme, så forventer de at den algoritmen skal kunne forklare valgene som blir tatt for at menneskene som jobber med den skal kunne bruke den som et beslutningsstøttesystem. For hvordan ellers kan man tro på hva algoritmen kommer med? Så en av mine spådom at her kommer vi til å få et gjennombrudd. Jeg tror at i løpet av 2021 så klarer vi å få algoritmer som med mangel for bedre ord da, ikke kan resonere. Han kommer med en spådom, eller et valg, og så ikke bare kan algoritmen si hvordan han tok det valget, men hvorfor ble det valget tatt? Hva førte til det? Forskjellen på hvordan og hvorfor er sentral der. Så dette ville vært... Det høres jo veldig bra ut da. Enda mer snøballeffekt enn en semi-supervised learning, vil jeg påstå. Ja, kanskje. Hva tenker du, Morten? Tror du det er tidlig? Jeg tenker at det spørs litt hva man legger i disse ordene her, for det resonerer jo sånt ord som til en viss grad kan si at alle det skjer i dag, men bare på et veldig, veldig enkelt nivå, og ikke fornuftig for de fleste tilfeller. Så jeg tror nok at det kommer til å komme gjennombrudd der, det tror jeg helt sikkert, for det så mange forskere
som driver jobb med det, meg selv inkludert, men som masse, masse, masse som gjør det. Så det, det er jeg helt sikker på at det kommer gjennombrud i. Men det er tricky, for det, det handler ikke bare om algoritmen, det handler også om hvem som bruker det. Så det som er en resonering for meg, er ikke nødvendigvis en resonering for en person som bare søker lån i banken, for eksempel. Så det er ikke, ikke så trivielt å få til, men så er det mange krokoder ut i verden som jobber med det, og det ikke det at jeg blant de, men det finnes mange som smarte og tenker at dette, dette løser vi, og når mange tror det, så er det noen som får til noe, tenker jeg. Høres bra ut. Jeg vil jo absolutt si du er blant de, Morten. Ja, det vet jeg ikke, men hyggelig. Neste spådommen jeg har, det er din, ja. Det kanskje går litt på det samme hvis vi, i overfladisk så virker det ikke sånn, men jeg tror kanskje det gjør det likevel. Så det er AI-drevet utviklingsverktøy, a la autocomplete, men for programkode. Så, og dette må dere forklare hva det betyr. Ja, så de fleste kjenner jo autocomplete når de skriver på en tekstmelding, så kommer det en ordforslag der. Ja. Og det, dette skjer også når du skriver programkode. Det finnes verktøy som gjør det for deg. Du begynner å skrive en type løkke av en eller annen form, så kommer det forslag til, til hva du skal skrive. Mm. Og der finnes det kunstig intelligensverktøy som gjør det ganske godt, og du begynner å skrive på en forløkke, som vi for eksempel bruker i kunstig intelligensverden, nei, eller i programmeringsverden, mye, så kommer den med forslag forresten. Så det finnes allerede, og det er ikke det jeg spår. Det jeg spår er at hvis du i tillegg dytter inn eksisterende programkode, eksisterende verktøy, lignende type varianter, så kommer det med store forslag til hvordan programkoden skal se ut. Alla hvordan en nettside skal lages, hvordan, en, hvordan du skal håndtere musepekeklikk, tastaturklikk og sånt, på et helt annet nivå enn å bare begynne å skrive, og så fyller man ut. Mm. Så når jeg, hvis jeg lager et stort program, så har jeg masse eksisterende ressurser og masse eksisterende programkode, og så ønsker jeg typisk å gjøre en ting til, eller noe sånt. Og så kan jeg si, gitt alt det jeg har, så vil jeg nå, i tillegg til nettside, også ha en app. Kan du lage det for meg? Og at det kommer en et verktøy som kan hjelpe langt på vei til å gjøre de tingene. Wow. Hva tror du om det, Jan Thomas? Jeg tror nok Morten er inne på noe her. Det er et verktøy som kommer til å forandre hvordan, hvertfall hvordan jeg jobber, men som jeg tror veldig mange andre jobber også. Men jeg tenker i tillegg så er jo dette et verktøy, hvis det blir sånn at vi får AI som kan hjelpe til med programvareutvikling på den måten, så vil det jo forbedre hverdagen til for eksempel mennesker som ikke kan bruke mus og tastatur. Mm. I dag, jeg har sett eksempler på utviklere som programmerer med stemmen, og det finnes ganske mange gode verktøy for det, men de er jo gammeldagse da, og basert på gammel teknologi. Så hvis vi får denne typen teknologien her, så vil det jo åpne døra for veldig mange andre i tillegg, tror jeg. Høres veldig bra ut. Hvor realistisk tror du det er, Jan Thomas? Du som sitter og programmerer til daglig. Jo, jeg tenker at de verktøyene som du sier, vi har jo allerede verktøy der for autocomplete og sånn, og de synes jeg er blitt veldig gode. Det kommer stadig nye verktøy som hjelper med å programmere. Jeg tror ikke det er så urealistisk. Jeg tror du er inne på noe, og så kjenner jeg at jeg håper egentlig du får rett. Det kommer til å bli veldig interessant hvis jeg kan jobbe sammen med en AI. Det tror jeg blir moro. Det endrer jo ikke bare programmeringshverdagen, det endrer jo undervisningshverdagen. Vi underviser jo programmering, ikke sant? Og jeg har gjort det i flere år, så nå, hvis jeg da kan komme på første, nå underviser jeg ikke det faglige, men hvis jeg kunne komme på første forelesning og sagt at nå, trykk play her. Ja. Så er det. ja, riktig. Eksamen er litt dørre til høyre. Jeg tror ikke det blir sånn da, men jeg tror det kommer til et stort bidrag. Så hva er din neste spådom, Jan Thomas? Den er knyttet litt opp til det vi så med AlphaFold fra DeepMind, at nå som vi først har sett dette, et så stort gjennombrudd, når de først slipper teknologien sin, og vi får studert den litt og sett hvordan de gjør det, så spår jeg at vi kommer til å få flere gjennombrudd i år som kanskje nærmer seg samme størrelsesorden som AlphaFold. Men hva det er, det vet jeg ikke helt ennå. Da teaser vi mye med AlphaFold, men en av de tingene som vi da skal snakke om i neste podcast, blir det antageligvis, det er jo at de faktisk ikke har gitt ut koden, så det virker jo som DeepMind kanskje ikke åpner opp så mye som vi håper de skal, og kanskje får det som et kommersielt verktøy. Men det som er helt enig, det som er veldig spennende med AlphaFold, det er at det tidligere
gjennombrudd I kunstig intelligens har det vært litt vanskelig for allmennheten å se nytten av. Alla, når noen spiller sjakk og noen spiller go, så tenker man, ja, ja, hvorfor pokker skal jeg bry meg om det? Men når man får en sånn medisinsk bidrag som dette her, som I prinsippet veldig mye av den samme teknikken, så betyr det alfa og omega, ikke sant? Ja, da ser man nytten veldig kjapt. Ja. Så det, den tror jeg stiller meg I stiller meg bak, og spesielt hvis AlphaFold får Nobelprisen, så tenker jeg da kommer det sikkert mange til, ja, jeg vil også ha Nobelpris. Ja. Vi bare heller på litt kunstig intelligens, så får vi det. Ja, riktig. Så den siste spådommen jeg har, det at, det at vi får kunstig intelligens som har en form for humor. Ja. Så vi vet jo I dag at disse at kunstig intelligens har ikke klart å lære noe humor av noe særlig grad, og når Siri morsom, eller ok, Google morsom, så det programmert I den. Ja. Eller at den utilsiktet morsom. Så det programmert I en vits eller noe sånt. Programmert I en vits, ikke sant? Men det jeg har sett da, jeg har sett noen eksempler på GPT-3 som har tendenser til ting som ligner på humor. Så jeg tror da at det aller menneskeligste vi kan tenke oss nesten, det å kunne vitse om ting og skjønne den sosiale settingen og alt sånt, at det kanskje ikke så vanskelig som jeg har trodd, at det går an å få en kunstig intelligens som kan kanskje skrive vitsebobongene I kransekake. Ja, de ikke sånn kjempeimponerende hvis det det de skal få til. Men, ikke veldig imponert hvis det der humoren går til. Kanskje enda bedre enn det også. Men I dag så klarer du ikke engang å skrive de vitsene. Nei. Men en eller annen dansk, svensk og nordmann vits laget av kunstig intelligens. Ja, men det høres bra ut. Innen 2021. Dette, nei. Innen 2021, når vi snakker neste år. Når vi snakkes neste år, så kan vi da fortelle, ja, her har jeg en 10-12 vitser laget av kunstig intelligens. Ja, men det gleder jeg meg til å høre. Jeg håper jo også at denne GPT-3 som det snakkes mye om, kan være med å få automatisk teksting på alt av videoer. Det jo ganske bra på engelsk nå, men også på norsk. Det tror jeg, det stiller jeg meg også bak. Så det din spådom. Det mitt håp, I hvert fall. Men vi ser det for eksempel på YouTube, veldig, veldig god på engelsk. Dette maskinlæringsbasert, kunstlæringsbasert, men så det litt dårligere på norsk. Men kan vi klare å få det I 2021, tror dere? Jeg tror ikke, det ikke noen prinsipiell grunn for at ikke det skal gå. Nei, enig I det. Det hadde vært fantastisk. Det handler for bare oss som om, jobber med video og teksting, I hvert fall. det handler jo bare, quote on quote, I hermetegn, om ressurser man dytter inn, trening man dytter inn. Så engelsk ikke noe vanskeligere enn norsk. Eller engelsk ikke noe enklere enn norsk, det bare at det mer på engelsk. Mer på engelsk, ja. Hmm. Så nå har vi 2025 spådommer, har vi ikke det? Som vi skal spå. Som da blir 4 år til. Ja. Og da, hvis jeg starter her, så har jeg 3 spådommer. Kanskje det at du også har, Jan Thomas. Så I tillegg til det vi allerede har snakket om, så tror jeg vi kommer til å se et AI-sentrert sosialt medium. Ok. Det høres litt rart ut, for hvis man tenker på kunstig intelligens, så tenker man jo ofte på sosiale medier. Ja, for jeg tenker jo det jo Facebook. Det Facebook eller Instagram. Men egentlig så det sånn at disse var jo ikke designet med kunstig intelligens I utgangspunktet, og kunstig intelligens noe som har hengt på etterpå på toppen av Facebook og så videre. Så for eksempel sensurering var først mennesker som sensurerte, og så etterpå så var det noen kunstig intelligens som gjorde dette. Og jeg tror at det å lime på kunstig intelligens sånn på slutten, det kan funke det, og det gjør det absolutt I Facebook og Instagram og TikTok og alle disse her. Men jeg tror det kommer til å komme en sosial medium som hvor kunstig intelligens står helt sentralt. Dette kunstig intelligensbasert, og som da løser mange av de problemene vi for eksempel ser med falske nyheter på Twitter, eller folk som driver og engasjerer til hva det nå skal være av ting på utenfor kongressen I USA. Og denne type problemer som vi ikke klarer å løse med sosiale medier I dag, det tror jeg at et sosialt medium som har kunstig intelligens helt bygget ned fra bånd av, kan løse. Så det kommer et eller annet nytt sosialt medium som dunker ut Facebook og Twitter og TikTok og Instagram og alt disse, som kunstig intelligensbasert.
tror jeg. Og det vil ikke gå mot seg selv da, at det blir mer fake news og sånn. Jeg tenker at jeg tror ikke det. Jeg tror at det kommer til å komme at det kommer til å fungere bedre, for det i stedet for å plastre et sår, så bygger man det i stedet opp at det ikke kan få skade på den måten. Og det er sikkert trivielt å få det til, men det er masse sånn trender vi ser i kunstig intelligensverden i dag. Behovet for store datamengder, behovet for kategorisering av mye, er liksom på vei ned, mens disse designene av kunstig intelligensene i Facebook for eksempel, de benytter seg av det som er eksisterende teknikk. Så sitter de, Fair og Jan LeCun og de som driver det her, de ser jo selvfølgelig fremover, og de kommer ikke til å gi fra seg makten utpåvirket, tenker jeg. Men så kommer en god konkurrent, så kommer det til. Og det er litt, jeg kan dra parallell litt, for i begynnelsen av 2000-tallet så var det mange søkemotorer, kanskje nå er jeg et par år eldre enn begge dere to, så jeg ikke sikkert dere husker det, men jeg husker det veldig godt. Det var sånn AltaVista og Ask Jeeves og litt sånne ting, og de fungerte sånn nesten bra, disse søkemotorene. Og så kom Google og fungerte veldig, veldig mye bedre, og da vant Google. Så Yahoo, AltaVista, de hadde nesten 100% markedsandel, og så kom Google og gjorde dette enda bedre og løste de problemene som var, blant annet med fake linker og fake mye rart. Og jeg tror det kommer til å skje det samme i sosiale medier. Facebook fungerer veldig, veldig bra, men det er noen problemer. Det er noen fake news og det er litt sånt. Og så kommer det en eller annen som bare, vet du hva, vi vet hvordan vi gjør det, vi bruker kunstig intelligens helt for bånd av. Løser det. Det høres jo veldig... Men tenker du at, da tenker du at kunstig intelligens skal ikke brukes til å generere innhold, men heller moderere hva slags innhold som er der? Eller? Jeg tenker begge deler. Jeg tenker at... Altså, detaljene er ikke på plass for dette, jeg har ikke en pitch for en investering, men ja, hvis det er noen som har lyst til å sponse meg for det, så skal jeg gjerne. Jeg tenker mye mer at her dataen som lagres, det lagres på en eller annen måte som gjør at kunstig intelligens kan bruke det veldig lett. Og vi finner sånne ting som for eksempel ekkokamere, som skjer som en konsekvens av kunstig intelligens, løses for det. Det ligger i bånden og sier at vi skal ikke skape ekokamera, for eksempel. Så når man da prøver å plastre Facebook med å si at du skal ikke få ekokamera, så vil en kunstig intelligensbasert system som kanskje genererer tekst, eller kanskje finner venner som snakker litt annerledes som deg, og ser litt annerledes ut og har litt andre holdninger også. Jeg tror ikke det er så lett å løse i dagens sosiale medier, men et helt nytt sett så går det. Ja. Innen fire år, er det på plass. For jeg heier på spådommen til Morten. Det høres bra ut. Har du noen andre da, Jan Thomas? Ja, så jeg tenker, egentlig har jeg bare en ny en fra deg som jeg kom med i fjor, så kan man bare ekko de to jeg hadde. Jeg står fremdeles med at det er 2% kjønnsbiler, som jeg sa i sted, og at vi kommer til å se mye mer av generert musikk og den typen innhold av kunstig intelligens. Den nye jeg har, synes jeg er litt spennende, så jeg er veldig interessert i det som skjer ut forbi i jorda. Og trendene vi ser, jeg tror vi har kanskje i hvert fall har Morten snakket om dette før, at for eksempel de roverene som kjører på Mars, allerede i dag har et snev av kunstig intelligens for å på en måte hjelpe de å manøvrere, så ikke de trenger den inputen fra mennesket hele tiden. For det tar ganske lang tid å kommunisere frem og tilbake til Mars. Det er 20 minutter, tror jeg, noe sånt. Og da er det veldig vanskelig å styre ting i real time. Men det problemet blir bare enda større hvis du beveger deg enda lenger vekk fra jorda. Yeah. Og, så det er jo planlagt en tur til Titan, som er en av månedene til Saturn. Og det er så langt vekk at hvis noe skal fly der, eller kjøre der, så kan det ikke bli styrt av mennesker. Da må det manøvrere helt på egen hånd. Så jeg spår da at innen 2025, så kommer kunstig intelligens til å være en av de aller viktigste komponentene, og eller verktøyene som vi har når vi snakker om utenomjordisk forskning. Det ligner på en tv-serie som jeg driver å se på nå, som heter Raised by Wolves. Det kanskje er flere av dere som har sett den, men det handler jo om nettopp, man sender ut et par kunstig intelligenser ut,
til et annet sted I verdensrommet, og så skjer det mye rart da. Ja. Spoiler, men det jo typisk de problemene som det med kunstig intelligens. Men det, jeg har bare 2-3 episoder inn der, men enn så lenge så jeg veldig imponert over den TV-serien I hvert fall. Ja, ja, riktig. Har du sett den igjen, Thomas? Jeg har ikke sett den, men det hørtes jo veldig morsomt ut. Jeg tenker, her må vi sjekke ut. Så da, vi får håpe at konsekvensen ikke blir akkurat det samme, da, for det uten å spoile for mye. jeg har faktisk et par nye spådommer, som ikke jeg hadde før. Ene går litt på det vi har sagt allerede om alfafold, men jeg tror det kommer til å komme helt ny medisin som kommer fra denne alfafold-metodikken. Altså hvis jeg I 2025 kjøper en eller annen medisin av en eller annen sykdom jeg har, eller forbedring av kroppen på andre måter, så har den en eller annen alfafold-type stempel. Altså dette har DeepMind gravet seg litt ned I og predikert noen proteinstrukturer som gjør at allergimedisinen her fungerer veldig, veldig bedre enn den gjorde før. Så den type medisin tror jeg kommer. Det har vi snakket litt om, så det tror jeg vi kan gå litt raskt gjennom. Og så tenkte jeg den siste jeg skulle spå om 2025. Det går mot selveste Elon Musk, nå verdens rikeste mann, Elon Musk, sier at innen 2025 så får vi superintelligens, altså roboter som mer intelligente enn oss. Og det tror ikke jeg. Jeg tror det eventuelt mye lenger frem I tid til denne superintelligente, superduper roboten det kommer. Så du tror det skjer en gang, eller du usikker på det? Ja, når du sier en gang, så tror jeg det skjer en gang. Okay. Men en gang da veldig lenge til. Ja, ikke det på de neste 4-5 årene. Ikke de neste 4. Nå ble bestemt at vi skulle på 4 år, så jeg har ikke lyst til å si mer enn 4 år. Men ikke I løpet av de 4 årene, ja. Nei, Morten, jeg blir bare nytt til å spørre. Tror du det kommer til å skje innen vår levetid? Ja, sånn ja. Det veldig vanskelig å si. Jeg I hvert fall ikke overbevist om at det kommer til å skje, for å si det på en politiker måte. Så det jeg tror, hvis datautviklingen fungerer sånn som den gjør, så må vi fremdeles finne på et eller annet nytt for å få til mye av de tingene som vi ikke vet helt. Det snarere det meste sporet vi det hele tatt av hvordan man får det til. Så det jeg tror det å snakke om superintelligens litt som å disse gamle grekerne som satt og spådde om jorda og reiste til månen, var det noen som snakket om, og det mulig, men vi har liksom ingen anelse om hvilke begrensninger som der. Så hvis jeg skal spå innen vår levetid, så tror jeg kanskje svaret ja, for jeg har tenkt å leve ganske lenge, men med det, med den bakgrunnen da. Riktig, ja. Så hva tenker du, Maren? Hvordan ser du verden for deg om 5 år? Jeg synes det høres spennende ut med alt dere sier kommer til å, eller tror kommer til å skje. Så det jo en kjapp utvikling dette her. Så ting vi ikke ser I dag jo plutselig en sannhet I morgen. Nesten da. Det helt riktig. Sånn det. Og teknologien har overrasket oss mange ganger, så det kan hende at ikke alle spådommene slår til, men kanskje helt andre spådommer. Hmm. Det høres veldig bra ut. Det tror jeg vi runder av for I dag, og så håper vi på et godt år til alle sammen. Tusen takk igjen, Thomas, som ble med oss. Tusen takk for at jeg ble spurt om å komme. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Har du spørsmål til Maren og Morten, send en e-post til gameover@ua.no. Du har nå hørt en podcast fra Universitetet I Agder. Du finner flere podcaster fra UiA på uia.no/podcast.